Den tsjekkoslovakiske klassikeren har blitt en vakker tradisjon i jula her i Norge. Hlídáš mé poklady? Mně se ze všech nejlíp líbí Jurášek. Viď Jurášku? Nå, snart 50 år etter den innspillingen, følte vi at det var på tide å lage vår versjon. Askepott har jo vært med meg fra jeg var liten. Askepott-filmen Tre nøtter til Askepott er jo akkurat like gammel som meg, så skikkelig gammel med andre ord. En av de veldig få fiksjonsfilmer eller serier som jeg så som barn, hvor det var det som jeg nå vet at heter en kvinnelig protagonist. Smím prosit? Nebylo by to lepší s hudbou? Askepott er jo et eventyr som er mange tusen år gammelt, og handler det jo om denne jenta som kommer fra dårlige kår, som har mistet foreldrene og kommet til en familie hvor man ikke føler samhørighet, som da må kjempe seg med mot og kraft til å oppnå og leve et liv som føler at man er seg selv i. Når vi satte i gang med å bearbeide manus, så var det en møysommelig prosess. Og det er klart at når du får spørsmål om Tre nøtter til Askepott, så skvetter du litt. For det første så tenker du jo, vi har jo alle den veldig nær til hjertet da, og du tenker, nei, men guri, går det an å gjøre det? Altså, jeg prøvde liksom å gå ganske analytisk til verks i forhold til hvordan er det egentlig å være Askepott. Du ser ikke ut. Gå og vask deg og gå til Dora, hun trenger deg. Prinsen, som jeg hang meg opp i. Prinsen fortjener ikke Askepott. Han er en dust. Ser du ut som jeg er født i går? Nei, absolutt ikke. Er det morsomt? Nei. Derfor så satte jeg meg ned og begynte å skrive på Askepott. Det er en relativt moderne og feministisk og kul Askepott. Vi prøvde vel å lage en mer sånn personlig tone de imellom, da. Når vi skulle finne Askepott, så visste vi at vi måtte finne noen som i det de kommer inn på skjermen eller i rommet, så vil man være med det mennesket. Jeg har fått meg bil, og i den skal noen av Norges største popstjerner få haik. Jeg satt rett og slett og skulle slappe av en kveld og så på haik. Å, herregud! I dag er det Astrid S som skal hylles. Så jeg dette mennesket Astrid S. Det var en episode hvor jeg så at hun var leken, frekk, modig og sensibel. Hun har et ansikt som gjør at alt hun tenker speiler seg i ansiktet, og det er en veldig sjelden kvalitet. Hvor skal man begynne? Jeg tror veldig mye av grunnen til at jeg hadde lyst til å gjøre den filmen her var på grunn av Cecilie. Jeg var helt sikker fra første stund på at der har vi henne. Jeg føler det er veldig sjeldent at man er i en situasjon hvor man har så lite trua på seg selv, og så møter man noen som har så trua på det. Ikke skyt dyr du ikke kan spise! Hvem sier det? Du? Er det din sko, kanskje? Uansett hvordan vi vrir og vender på det, så analytisk så begynner filmen i det å treffe prinsen. Er du den fantastiske jeger? Bedre enn det i alle fall. Elsker å spille med Djengis. Ja, jeg har jo sagt at jeg aldri har løpt etter ei jente så mye som jeg gjør ved den filmen her. Jeg leter etter en prinsesse. En prinsesse? Eller en jente, da. Vi har blitt så gode venner. Han har så mye energi og lidenskap. Astrid, vil du være med i Valentine i dag? Nei. Da... Askepott, vil du være med i Valentine i dag?
Ja, der fikk vi riktig svar ute. Det var bra. 4 dager etter sønnen min ble født, så fikk jo jeg telefon av Cecilie og øvde med kidden i fanget. Han jo bare... Altså, hvor mange gram var han da, liksom? 3500 gram. Overraskende lett å få Astrid og Cengiz til å finne kjemien, fordi de så åpne og interesserte og snille og lekne mennesker. Det gjorde de jo med en gang. Jeg følte meg veldig trygg på han. Ja, rett og slett kjemi. Ja. Han litt vild. Han ikke helt ferdig ridd inn ennå. Den rask, da? Finner ikke noe raskere. Før du vurderer noe som helst, jeg må bare si dette, at jeg redd for hester. Jeg redd for hester. Jeg har ikke tatt på hester før. Jeg har ikke vært i nærheten av hester før. Jeg har ikke klappet av hest før. De store, de skumle, de kan løpe på meg, jeg kan ikke gå bak. Altså, hadde masse sånn taker, hun begynte å le da. Men jeg tror jo det at de var veldig mye på ridetrening sammen gjorde at de hoppet rett i det med noe som var veldig vanskelig og skummelt for dem begge. I dag skal vi ri. Ja. Når vi begynte med ridetreningen av skuespillerne, så var de jo alle egentlig ganske redde for hester. Så det var viktig for meg å finne hester som passet for alle skuespillerne. Askepott! Ok, Cengiz, ikke gå bak hesten. Og ikke falle. Ja, det var... Jeg var veldig nervøs før jeg skulle møte den Instagram-hesten. Iver en 7 års dølahest, som jeg har trent de siste 4 årene. Per nå så kan Iver 42 ulike triks og kommandoer. Nei, det første gang jeg rir i hele mitt liv. Jeg hadde en liten sånn frykt i meg. Du så stor på tid. Sånn! Og Iver var veldig glad hver gang han så Cengiz. Cengiz hadde alltid noe godt igjen i lomma. Vi har et bånd. Du forstår meg, jeg forstår deg. Jeg skal ri deg i mange timer. Progresjonen på skuespillerne var helt ekstrem. De var kjempeflinke. Hvis det noe jeg gjør feil, så stopper han opp. Og han så smart. Det en sånn greie her i hestene, at man skal alltid koste hestene før man rir på det. De skal se pene ut. Prøv å lene og tippe litt godt ned, sånn at du ikke havner forover. Ja. Men han her ikke noe redd for. Eller kanskje. Gikk jo over all forventning, men de endte jo opp med å ri store ridscener i filmen selv, i full galopp. Jeg synes det så kult at vi får se det i filmen. Jeg har vært ganske redd for hest. Blåen, vi var ute på ridetur, og så skulle jeg galoppere opp en bakke. Så kjenner jeg at sånn, det her går ikke, jeg kommer til å dette av. Da falt jeg av, fikk ganske vondt. Men så kom Blåen, da, hesten, bort, og bare la hodet sitt på skuldra mi. Og etter det så fikk jeg så hjerte for hest. Ganske gode venner på ekte, og at den kjemien vi har sammen vil komme på skjermen da. Nye koronarestriksjoner fra helsemyndighetene vil ha strengere reisekarantene og makstall for hvor mange som kan samles til arrangement. Å planlegge film jo et risikosport i seg selv, med finanser og locationer og skuespillere og alt, og så blir det igjen nedstengning. Nei da, det kun cast og... På grunn av covid så valgte rett og slett slovakiske myndigheter å fjerne hele filmstøtten. Og vi kom i en kjempekrise. Så vi var nødt til å flytte hele produksjonen tilbake til Norge. Og det vi ønsket oss var jo virkelig å prøve å bruke det beste som norske Fjellheimen har å by på.
Og først og fremst så valgte vi jo Bessheim for å få virkelig altså, de store, episke fjellbildene og ridescenene. Vi fant en ladestasjon. Vi på vei opp til Tjodalen. Vi startet turen vår klokka 8. Og fant en ladestasjon akkurat på 13%. Slapp av. Åja, shit. Det en tannlegefølelse. Vi fikk oppgaven å bare fortelle om hvordan vi føler det å starte, sa Emilie. Hvordan føler du deg, Astrid? Da vi snakket om det, men jeg var veldig nervøs. Ja, vi litt nervøse. Men jeg bare lurer på hvordan, jeg vet jo ikke hvordan en dag på sett Blir veldig kastet inn i det, føler jeg, men jeg tror du kommer til å naile det ganske bra. Jeg gleder meg veldig også, da. Ja, det sånn, som jeg sa litt I sted, sånn, jeg har sånn adrenalin inni meg. Ja. Som jeg ikke helt klarer å gi slipp på. Da. Du får bruke det for å spille. Dritnervøs. Alene også, sitte og analysere og prøve å finne ut av hva målet til Askepott, hva tenker hun her, hvorfor handler hun sånn. Og så når man da kommer på sett, bare stol på at det der, og tør å stole på, føle instinktene sine da. Welcome to 3 Wishes for Cinderella. My name is Ty, I'm your first AD. You've all met me before. Take care of your fellow crew members. Be patient with each other, please. Jeg visste jo ikke før første dag på sett hvordan et sett så ut. Det var opp klokka 4-5, og så var det inn I sminke, få fletta håret og få noe sot på ansiktet, og så var det å bli kjørt på sett. Det så sinnssykt mye jobb og tanke da, bak hver eneste lille ting. Hva et sånt sett? Og det bare blir helt stilt. Det kunne være skikkelig gåsehud noen ganger. Jeg føler jeg ser på film på en litt annen måte nå. Hvor mange som jobber på et sett, og hvor mye jobb det ligger bak da. If you want another take, you cut it before he jumps on his horse. Hva det nuet? Det føler jeg på det. Dag 1 så ble det plutselig snøstorm. Vi måtte holde fast I hverandre, holde fast I utstyret, vi måtte holde fast I skuespillene, så de ikke fløy av gårde. Vi startet I, jeg tror det var 22 minusgrader. Lyset forandret seg mye I løpet av opptaksdagen. Det var bare sånn logistisk mareritt. Helt forferdelig dag, men det som skjedde var jo at vi måtte skyte deler av avslutningsscenen med Cengiz og Astrid som sitter på eplekassa, altså kassa, og liksom rir og bedyrer sin kjærlighet til hverandre. Midt I alt så ble det noe av de vakreste bildene vi har hatt. Det var en av de fineste og kuleste øyeblikkene jeg og Astrid hadde sammen, faktisk. Hvordan I hule heite har du greid å si ja til å filme en så svær film, så langt fra folk, på et så ugjestmildt sted? Når man en sånn gjeng som har det her felles prosjektet, så får man et sånn her fokus. Så var det jo at vi skulle gjøre dialogene sammen. Og da husker jeg at det kom så mye vindkast inn på munnen, at jeg liksom ble litt sånn kvelt av og til. Jeg klarte ikke å si replikken en gang. Ja, det gikk ikke vår vei, men vi fikk det vi skulle ha, og det det viktigste. Hei Google, hvem spiller prinsen I den nye Askepott-filmen? På nettavisen.no står det følgende. Cengiz har kapret rollen som prinsen I den nye, moderne versjonen 3 nøtter til Askepott, som spilles inn I den norske fjellheimen. Som spilles inn I den norske fjellheimen, og der vi jo. Vi I den norske fjellheimen. Vi ikke det, gutter? Ja. Se om det håper går bra. One, two, three, feel rocking around. Christmas tree, have a happy holiday.
Her har vi Blån. Verdens chilleste hest, tror jeg, som er bare helt rolig og fin. Koser seg med mat. Kostym. Når det kom til kostymer, så ble det veldig viktig for oss å få blandet inn norsk kultur og tradisjon. The balance between beauty and strength. I wanted to mix the idea of ice with movement. For meg har det vært viktig at Askepott har denne nærheten til natur, at hun er et veldig praktisk menneske. Hun vil ha klær som hun kan ri, som hun ikke fryser i. Jeg tror ideen bak det har vært å gjøre dem litt mer organisk. Jeg liker veldig godt kontrasten til de andre kostymerne, som er litt mer... Spesielt Dora og stemora har jo veldig sånn ekstravagante, fargerike, knæsjfargerike klær. Ja. Det ligger noe her. Se her. Den huden må blekes. Må den blekes? Det viser fornemhet. Ja. Så jeg tenker hvis du har noe klor, kanskje? Ja. Selvfølgelig. Vår eller høst. Men dette må jo bort. The royal family, so we include king, the queen and the prince. Yeah, I wanted them to really be a family also color-wise. Skjønner du, Norn? Da jeg var på din alder, så giftet jeg meg uten å mukke. Ja, men far, du giftet deg med mor. Jeg må gifte meg med en fremmed. Dans nå. Ringen, det er faktisk den ringen jeg har i dag, som også er designet i Tromsø, med rein på det at man ville ha det arktiske naturen. Det er ringen som prinsen gir til Askepott. Altså, når det gjelder Askepott sin sko, så er jo den veldig sentral, og vi kjenner den mest fra Disney med denne glasskoen. Det er jo også historier i hvert fall, som forteller om hvordan glasskoen egentlig bare er en misforståelse eller en feillesning av det gamle franske eventyret, hvor det egentlig er ekornsko Askepott går i. I mean, Cinderella's costume, it's a myth. It's very big. We all think of Cinderella. She's dressed for the ball in blue. You have 4 skirts on this one. Wow. So they're gonna move, when you're on the horse, it will fly quite a lot. If you look at a snowflake, it has a million colors inside. It's not white. There's green, there's white, there's gray, there's blue, of course. So when she's dancing, we see different steps of her. Det føles så fort man får på det kostymet. Sånn på alle leseprøver, sånn når jeg har suttet i de klærne her, så har det på en måte ikke gitt helt mening. Men så fort alle er i kostyme, og jeg får ha på meg de kjolene, så bare er det den siste puslespillbrikken da, som detter litt på plass. Jeg passer på hestene til prinsen og hans 2 venner. Når Askepott, etter å ha tatt en nøtt, ser ut som en mann. Jeg skal bli mann. Eller kar. Å lage Astrid Smeplass til en mann, hun har jo ikke så mange mannlige trekk, kan man si. Nå er man jo eventyrland, ikke sant? 3, 2, 1, action! Hei! Er hun i fare? Nei, hun er ikke der likevel. Ja. Ok, trist, liksom. Og da kan du begynne å gå, for i det vi avdekker deg, ser du ikke bak. Ja, du får klare deg med restene, du, da. Vær stille! Grip han! Hauk! Nei, vi skyter ikke ting vi ikke skal spise. Når var det vi startet med det? Vi er vel liksom sånn stereotypen av gode kompiser som skal terge og erte litt, og sette han litt sånn, dytte han litt av pinnen. Hva er det du driver med? Jeg lærer å temme inn hesten da, tydeligvis. Av hun der? Ja.
Har du blitt stallgutt? Nei. Hva skal dere nå, Arthur? Nå skal vi skyte med armbrøst. Har du gjort det før? Nei. Det mer å lære seg hvis man skal lære seg å skyte med pil og bue. For det noe helt annet. Ikke sant? Mens den her det jo utformet som en rifle, eller hagle. Den her spent. Så bør dere jo behandle det som et ladd våpen. Jobber litt positur, eller? Jeg føler... Jeg vil komme litt mer frem her med overkroppen. Det blir bra, vet du. Der, ja. Så må jeg ha litt sånn... Det ser man veldig sterk ut hvis man holder den sånn der. Her må ribba, og snår opp, skyt. Gud. Vi er jo ekstremt heldige som har med oss Cecilie Mosley som regissør, som både har erfaring som lærer på Teaterhøgskolen, selv har en lang og suksessfull karriere som skuespillerinne. Jeg jobbet som skuespiller nesten non-stop fra jeg var 18, sånn at jeg føler jo at den dramaturgien og historiefortellingen sitter litt i DNA-et. 3:15. We do the prince losing the hat, and we do Cinderella doing the same. Som regissør fordelene mine det at jeg forstår hvordan skuespillere føler og tenker, hva de trenger av verktøy, hvor hjelpeløs du kan føle deg, og hvor viktig det er å bli sett. På sett så har jeg vært så flink til å plukke opp alle historier jeg har. Så hvis jeg har slitt litt med en scene, så sier jo plutselig sånn, husker du den gangen du sa at du var fyllesyk, og du hadde så angst, og du hadde sagt det her og det her på festen. Ta med deg det inn i neste tagning. Så jeg føler hun har funnet en sånn bra måte å regissere meg på. Askepott kan bli med oss på ballet. Mener du det? Den underliggende kraften til stemor sitt ondskap er jo at hun aldri føler at hun har fått sin tid i lyset. Kan det være Alfred Bærin resten? Stemoren er jo gjort til et menneske med hjelp av Cecilie, da. Som har snakket ganske mye om sitt forsvar for henne. At hun er litt skadeskutt, og hun har ikke fått det i livet som hun trengte. Kanskje først og fremst kjærlighet og omsorg. Har du vært ute? Har ikke jeg sagt at du skal holde deg her? Ikke svar meg. Gå på rommet ditt. Cecilie er bare helt nydelig. Det må jeg bare etablere med en gang. Hun lærte meg så mye. Hun lærte meg teknikker, lærte meg å kjenne på riktige følelser, riktig tid. Hun sa, Cengiz, det er du som er prinsen. At vi ikke tar inn den gang at vi blir... Nei, okay. At noen reagerer. Nei, det er bare helt fint. Okay. Ja. Det er bare hverandre. Ja. Herregud, det hadde jeg ikke tenkt på. Det er jo fantastisk. At Bendik og Sami de får et lite forhold på slutten, det synes jeg var veldig fint. Jeg har vært så heldig at jeg får lov til å gjøre mange filmskyss. Filmskysset mitt med Arthur er kanskje et av de bedre jeg har hatt. Mulig at det er derfor vi stikker til Tenerife nå, bare for å bli ferdig med Bendik og Sami. Litt mer romantisk, endelig. Når Bendik og Sami kysset, og så rett etterpå så var det Rosa og Alfred som kysset også, så står jo Askepott og prinsen i midten og bare, ok, hva er det som skjer? Det er bare kjærlighet og glede her på alle nivåer. Jeg forstår ikke hvorfor det ikke er noe kyss. Jeg tror, ikke for meg, men for Askepott, når man er så betatt av noen og er ute og rir, og man redder hverandre, og det er så mye som står på spill, da, så føler jeg nesten det hadde jeg vært Askepott, så hadde jeg gått inn for et kyss. Vil du gifte deg med meg? Just det. Og om du vil ha meg, da? Selvfølgelig. Men vi har jo akkurat møttes. Nei, men det er vel sånn man gjør det? Vi kan gjøre akkurat som vi vil.
Ja, men det går bra da. Vi ser ikke det der uansett. Ja. Det var jo paparazzi på sett. Og at det kommer paparazzi oppå fjellet der, og at han klarte seg å snike seg inn dit og klare å ta de bildene der. Helt Hollywood-tilstander det, altså. Og så skriver han litt om den der, hesten virket litt urolig og sånn, men det var spillet til hesten. Han skulle være urolig. Og da tenkte jeg, wow, så bra hesten spiller da, tenkte han. Til og med paparazzen ble overtalt, og tenkte, shit, det her er bra. Jeg rir på en fake hest for å få nærbilder. Falske hester, det vil jeg holde meg unna. Det var kjempeunaturlig. Og at man skal leve seg inn i at man på en måte begynner å liksom være andpusten, så sitter man egentlig helt i ro. Å ri den falske hesten, det var den verste scenen. Og det er klart, når du drar 150 mennesker opp der med teknisk utstyr, og det blåser opp til snøstorm, bare kameraavdelingen vår er et svært team. Altså, det er fotografen med sitt lille hoff av kameraassistent, droner, helikoptersjåfører. Bare den tekniske delen bak kamera er en ganske stor operasjon i seg selv. Vi filmer jo en stor actionscene på ei bru. Og også Astrid gjør jo sine stunt der, men hun sitter jo tross alt på brua, mens Cengiz rett og slett hopper ut i strikk og henger opp ned over et dødsfarlig hjul. Nå prøver jeg egentlig bare å gå inn i zonen. Visste at det skulle skje ganske lenge, så jeg var veldig forberedt, og jeg var veldig motivert til å gjøre det selv. Ja, and we re-rig. Ai. Stramme opp riktig måte, beina og kroppen. Flytte på mikrofonen lenger opp. Få på kostyme, frakken og alt det der. Og så er det bare... Altså, første gang jeg kom opp på broa, og så skulle jeg se ned, så tenkte jeg, ok, det her må være 15-20 meter høyt. Veldig vakkert, men veldig høyt. Først så starter vi med 4 meter, og så sier jeg, nei, vi må ha enda mer, for jeg føler ikke at jeg faller. Hva tenker du? Jeg er litt redd, da. Han er bare sånn totalt uredd og bare hoppe i det med hodet først. Jeg sa, Cecilie, det her kommer til å gå bra. 3, 2, 1, nei! Når jeg hang der, opp ned, hvis jeg faller nå, hvordan skal jeg redde meg? Og han hang i 8 timer i 15 minus. Så ekstremt modig. Og det syns på film at det er dem. Det føles veldig digg å ha gjennomført det. Det føltes dritbra. Så om dere trenger mer stunts, bare ring meg. Denne filmen her har ca. 300 VFX-bilder totalt. Veldig stort for en norsk film. Jeg tror faktisk det er det største i antall. Det vi kaller postproduksjon på Stone Studio, som har gjort en helt sånn insane jobb med ting, masse ting som dere ser, men masse ting av jobben deres er å ta vekk ting så du ikke ser det. Det er jo noe stort å ta tak i, sånn kulturskatt, som man nesten kan si. Noe i hvert fall alle har et forhold til. En av de aller viktigste rollene VFX har hatt på denne filmen her, har jo vært å jobbe inn mot slottet, og sørge for at slottet vårt virkelig er eventyrlig. Mantraen på dette prosjektet var jo det å alltid starte med noe ekte. Så nordlyset her er ekte materiale. Altså, nordlyset i denne filmen representerer jo på mange måter Askepott og prinsens kjærlighet. Der har vi samarbeidet med Norges beste nordlysfotograf. Og selvfølgelig slottet her også er jo da helt digitalt, men basert på også et ekte slott. Så har vi dette med magi og dyr. Den var en utstoppet ugle på sett som nå har fått levende øyne, mimikk, som tar regi. Jeg kommer å gi regi til VFX, og de lager samspillet med ugla. Og det har vært en helt fantastisk prosess.
Mors kjole. Siste dag på Bessheim. Jeg har hatt gode stunder her oppe, for å si det sånn. Gode minner og fine arbeidsdag og fine folk. Nå er det siste dag, tenkte jeg det. Livet går videre. Det er jo litt vemodig at vi skal forlate et fantastisk, mektig naturområde. Det er nydelig. Litt trygge da. Oi. Du skal styre hesten og... Det er det. Bjørn Sundquist spiller Alfred Bjørn Sundquist. Legende. Bjørn Sundquist, han spiller. Yeah! Let's go! Gotta travel. Gotta travel to the set. Yeah! Yeah! Men vi valgte også å filme på Maihaugen, på museet der, for der er det jo også samlet noen av de flotteste gamle laftegårdene vi har i landet. Vi har da dette Bjørnstad-tunet som vi da endte opp med, for vi var jo rundt og så på veldig mange andre forskjellige locationer, hvor man skulle ha et opprinnelig gårdstun, sånn fra middelalderen, og det finnes jo nesten ikke. Det er jo alltid gjort et eller annet, nye vinduer, nye låser, nye tak, altså selv om bygningene var gamle, så har det alltid gjort veldig mye med dem. Men det er klart her på Bjørnstad, som vi har filmet det meste av filmen, det er jo et helt komplett tun fra middelalderen. Nei, det er bare. Well, everyone's saying that. Scene complete! Vi avsluttet hele opptaksperioden med å filme slottet i Litauen og Balle. Det er rett og slett et utrolig vakkert teglsteinsslott, som er ganske sånn rustikt, men uten å bli en helt sånn middelalderborg. Men herregud, jeg gleder meg så til å få på den ballkjolen. Og med alle statister og bandet og de kostymerne og... På frysninga bare tenker på det. Dette er min første tur i Litauen i det hele tatt. Veldig fin by, men vi er på vei til danstrening. Oi, jeg skal sitte med han. Beklager. I'm sorry. Overtenning heter dette, fordi vi skal danse i dag. Yes, er vi gira? Ja! Jeg kommer til å klare det. I'm Jurajte Shirvite Rukštale. I'm a choreographer. Dere går sammen. Er du klar? Har du sett slottet? Så fint. Jeg bare, hvor er slottet? Jeg har ikke sett slottet. Herlig. Sånn du skal se det. Ballsekvensen er jo en himla lang sekvens, men det er egentlig en sekvens. Den scenen hadde 100 utfordringer. Men siden vi jobber med film, så elsker vi jo å løse problemer. Det var veldig mange statister. Da gjør man noe som heter å blokke en scene, og hvor liksom alle får henvist plassen sin, og man tester kamerakjøring, hva er det som funker, hva som ikke funker. Og det tar jo veldig lang tid. Så trenger ikke alle å være hele. Nå hopper vi til at de danser fint. Den scenen der har krevd mange timer jobb, både før, under og etterpå. Det er et ball der flere hundre mennesker skal pyntes opp i historiske kostymer og danse i det som er lyssatt av 160 bålpanner. Det er iskaldt ute. Vi har proffe musikere, sånn at de skal kunne spille nøyaktig det som musikken vi har laget. Igjen har vi covid, så vi har nye testtelt utenfor og innenfor. Lange dager. Then it's a big
great party, the best ball you've ever been to, a dream come true. Sånn da vi først så det settdesignet, og bare alt kom til liv da, det var helt fantastisk. Good there? Yeah. For heller ta igjen informasjonen. Jeg er urolig. Nei, mer sånn sommerfugler i magen. Jeg gleder meg. Men jeg er litt spent på den kjolen. Ikke så... Vi tråkker litt på den. Det er riktig mengde med 1, 2, 3 på de der spinnene her. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Men da kommer du til meg. Ja. Jeg tenker den ikke på det. Hva? 1, 2, 3. Det var veldig bra. Misforstå meg rett, men jeg føler at jeg er 10 år og skal i sånn prinsessebursdag. Eller jeg har den følelsen, når man er sånn skikkelig stolt og føler seg så fint. Take me to church. Syng! Syng! Er det helt innenfor at dere sitter her allerede nå? Unnskyld, far. Nei. Det her blir veldig fin scene. Når du står midt i det, så er det bare hvert neste steg som teller, og du glemmer å ta inn over deg hvor svært det er. Cut! All right, cut! That is a picture It's a wrap! 3 wishes for Cinderella! We're done. Jeg må bare, vi kan ikke åpne på her. Jeg kom hjem etter 2 måneders innspilling som hadde vært Texas og galskap og fantastisk og intensivt. Veldig ofte når folk spør, er du ferdig med filmen nå, så tror de jo at jeg er ferdig når jeg har spilt inn. Historien her er lineær og skal fortelles akkurat sånn som den er skrevet, så det er likevel hundrevis av varianter som må testes ut. Etter filmen er spilt inn, så gjør man noe som heter ettersynk. Gutta. Det er perfekt. Veldig bra. Og det hadde ikke jeg hørt om før jeg har vært med på den filmen her, som vil si da at man egentlig dubber seg selv. Fint, også litt mer spørsmål i den. Er du nødt da? Ja. Fint. En til enda større. Tar du og jobber litt med flasker sånn at du får bassen til du skal være gutt? Flaske med lunka vann som jeg blæs i, fordi den fukter your vocal cords. Yes. Og vær så god. Gutta. Bra. Kjempefint. Kjempefint. Cecilie snakket veldig mye om hvor stemmen skal sitte, at man må få den liksom ned hit. Škoda. Dokud nebudete znát odpověď na mou hádanku, s Bohem. Musikken har vært en ordentlig nøtt å knekke. Vi har valgt i denne filmen her å ikke ha med den originale musikken, men det overordnet sett så handler dette her om å prøve å være tro mot de bildene vi har tatt, og mot ånden av den filmen vi har laget. Eminente komponist Gaute Storås som har jobbet med masse storfilmer, og vi beskriver ham bare som et musikalsk geni. Ordentlig håndverk med innleie, så det er skikkelig gran i lokket. Og det var en av de tidlige scenene som jeg fant ut at det var en viktig scene for å etablere Askepott. Du ser den helt stille scenen og ser den scenen poetisk og fin og skal prøve å... Der tenkte jeg, det er vel kanskje noe jeg har snakket med Cecilie om, men jeg har alltid hatt en følelse av at Askepott, hun er både skjør og sterk.
skal jo spilles inn med ordentlige musikere. Det er det som er virkelig gøy. Så har jeg jo fått gleden av å være med på innspilling med symfoniorkestret i Bratislava. Det har vært et unikt samarbeid og en stor opplevelse for meg. At Cengiz og Astrid danser alene i ballsalen. Så drev vi på og satt lys, og plutselig så ser jeg at hun svinser rundt som en sånn spiral rundt i hele salen, helt alene. Og igjen ser jeg at tårene triller, så sier jeg, går det bra, er det greit? Og så sier hun, jeg er så lykkelig. Jeg er bare så lykkelig. Jeg gruer meg til det over. Uff. Men jeg trodde ikke det skulle være så gøy. Det har vært veldig fint. Å, helvete. Av og til så får man oppleve ting som er så stort at man ikke engang har skjønt at man kan drømme om det. Folk bak kamera, foran kamera. Altså, herregud, så flotte mennesker. Blån og Binjo, Iver og... Og det er egentlig første gang jeg har virkelig turt å stå i egne valg. Jeg vet ikke, det har gitt meg skikkelig selvtillit på at jeg kan klare akkurat det jeg vil. Det vi har hatt lyst til er å lage en film som virkelig treffer en ny generasjon. Jeg håper at når folk går ut av kinosalen, så tenker de, ja, jeg skal gå for det gode, jeg skal gå for kjærligheten.